Løsning på oppgaven om rotasjon. Vi tegner først firkanten. A minus 2,2. B 0,5. C minus 4,3. Og D minus 6,0. Så tar vi og trekker linjer mellom de punktene. Prøv å treffe der de linjene i koordinatsystemet under krysser hverandre. Det var da oppgave A. B merket punktet E, 0,2. Altså der. Og så skal vi da rotere firkanten 70 grader og med. Og da var det jo det vi gjorde, at vi først tegnet linjer inn til rotasjonspunktet. Og her ser du at med en gang at jeg må forlenge litt på grunn av at gradskiva er sånn som den er, i den størrelsen som den er. Så legger jeg da siktepunktet akkurat oppå det punktet der, og så legger jeg den her langs den linja, og så skal vi rotere 70 grader. Det betyr jo 70 grader. Oi, sånn. Nå må vi passe på her at vi holder den nøyaktig 70 grader. Det. Litt nøyaktig igjen. Sånn, det er den veien der. Der og der. Der får vi det avmerket. Der. Så prøver vi B-merket. Pass på sikta godt inn her. Tegn 70 graders vinkel. Der cirka. Sånn. Så tar vi avstand. Der vil punktet B merket være. Så tar vi C-merket. Da må vi først tegne linja bortover, kanskje litt forbi C. Sånt, og så 70 grader på den. Skal lenge inn.
Det er litt vanskelig når man ikke kan legge fjeset ned på arket, sånn som dere kan gjøre. Dere har jo godt syn, dere er unge. Og dere slipper å ta det opp på video. Så, men omtrent sånn da. Så tar vi avstand til C. C-merket, og da har vi et punkt igjen, og det er D-merket. Først linja ned mot D. Så gradskiva sikter inn. Sånn, som du ser, det tar litt lang tid når man holder på, hvis man skal være nøyaktig. Grader, så det er jo rett ned her. Faktisk, rett ned langs den aksen der. Og så... Nå var avstanden bort til det. Merker den opp på denne aksen. Punktet D-merket vil da ligge her. Så skal vi da tegne inn strekene i, altså linjestykkene i den firkanten. Det blir jo ikke noe, nok se ganske forvirrende ut til slutt, men ja, sånn ble nå det her. Jeg følger bare samme metoden som i sted, og vi får en figur som er kongruent med den første firkanten, som er rotert 70 grader. Det kan være vanskelig å se for seg liksom mellom stadiene i rotasjonen her. Det som har skjedd er jo at punktet B har rotert sånn. Punktet C har rotert sånn. Punktet A har rotert sånn, og punktet D har rotert sånn. Så, kanskje for å synliggjøre de to forskjellige firkantene, da, så kan vi jo skravere forsiktig med en fargeblyant her. Jeg tror ikke det hjelper så mye, det var feil farge. La oss gjøre den rød da. Ja, så må jeg finne en ordentlig fargeblyant her. Ja. Ja, den så liksom... Her har du den første firkanten som vi startet med. Så hvis vi finner en fargeblyant, la oss si en blå en. Eller en grønn en, ja, ok. Så får vi den her da, den andre firkanten. Det er litt lettere å se nå når vi har fargelagt etterpå da. Så det kan være lurt å bruke fargeblyanter også i matematikk på mange av de oppgavene der du er nødt til å tegne eller konstruere. Spesielt i geometri og statistikk når du lager diagram og sånt. Så her har du de to firkantene. Først den originale firkanten, ABCD, og så da
den roterte firkanten A-merket, B-merket, C-merket, D-merket. Ok, jeg håper du fikk det til. Med rotasjon kan være ganske vanskelig. Det må du bare akseptere, og du er nødt til å trene på å få det til.